jeg tenker på at maleriet fremdeles aktuelt, fordi at den har muligheten til å visualisere det som ikke kan visualiseres så lett gjennom ord eller musikk eller på andre mulige medier. Det noe som heter fra ånden ut i hånden, slik at et uttrykk som kommer fra et dypere sted har en relevans ved å visualisere det usynlige. Og da setter jeg pris på i alle fall å se et maleri som har en taktilitet i seg. At du ser at menneskehånden har vært til stede, at det er en person som står bak alle de trekkene som er gjort i et maleri. Så det blir en nærhet i flaten. I forhold til hva jeg holdt på med selv, så la jeg meg sette helt fri. La intuisjon, instinkt og selvfølgelig med en viss baktanke til å presentere og komme nærmere noe som er dypt forankret i meg selv, da. Jeg tror maleriet kan formidle følelser, atmosfærer, også spiritualitet. Så det er et utgangspunkt jeg har. Og det er å ture, og faktisk å tro på at det man har i seg er relevant. Så jeg bruker også mitt liv som et slags fundament ved at når jeg lar det først komme ut, så går jeg litt tilbake og så ser jeg hva slags relevans dette kan ha til livet vi lever. Sånn forankret i en viss situasjon da. Eller vi vet at livet går gjennom mange faser, og at hver fase kan ha sin kvalitet som jeg kan da prøve å beskrive gjennom maleriet. Og de forskjellige temaene jeg har er som regel, det er 2-3 temaer som kommer tilbake om igjen og om igjen. Og det er en polarisering ofte mellom to som skal prøve å komme sammen, enten mørkt eller lyst, eller to mennesker som har et forhold med store ulikheter, men allikevel skal komme til sammen som en enhet. Så det er både en enhet og en dualitet i en relasjon da. Min utdannelse er fra Amerika for det meste. Jeg gikk på Parsons School of Design. Grunnen for det var utgangspunktet at jeg skulle bli grafisk designer, men fant ut i løpet av det første året at jeg ville bli maler, og tok malerutdannelse fra Parsons School of Design, som sagt, i New York, Los Angeles og Paris. Og jeg valgte den skolen, for den hadde 3 avdelinger, som sagt, og da kunne jeg både se verden og få en utdannelse på samme tid. Så var det meningen at jeg skulle gjøre jeg avsluttet den i New York etter 5 års utdannelse, og så ble det til at jeg ble der i 20 år senere. Så mest av mitt liv har vært i Amerika. Og selvfølgelig har jeg blitt påvirket av det amerikanske abstrakte maleriet, som har vært det jeg har jobbet med egentlig siden jeg var 20 år. Jeg jobber også med grafikk, og har gjort det helt fra jeg gikk på skolen, hvor jeg fikk en utdannelse i grafikk. Og jeg jobber med lino, og det har jeg også gjort stort sett hele tiden. Fordi jeg synes lino kan være bra ved at jeg kan selv være den som trykker. Jeg bruker ikke valse, sånn at jeg bruker hånd til å presse ned, og kan bruke hånd til å lage variasjoner innen trykket fra hardt trykk til løst trykk, slik at det blir en forskjell innen trykket fra det lyseste til det mørkeste. At, og da blir jo hvert trykk også et unikt tilfelle. Og så vil jeg at trykket ikke skal være en replika av et maleri, mens jeg vil at mitt trykk skal være helt separert som uttrykk, selv om tematikken kan ofte være noe av det samme som jeg holdt på med i maleriet.